Unnskyld? Jeg ser du har dårlig tid. Kan jeg få stille et kort spørsmål? Vet du hvilket Norgesmesterskap som trekker flest deltakere? Nei. Kryssord-NM. Det sært. Ikke mer sært enn at mellom 12 og 15 000 håpefulle prøver seg hvert år. Men det å nå helt til topps, det ikke så lett. Snart så skal vi få møte to av landets skarpeste kryssordstjerner til en liten duell. Men aller først så skal vi ta en tur til Dagbladet. Der sitter Rolf Hansen. Og hver uke så koker han sammen en knallert av en kryssordoppgave for magasinbilaget. Muskelbuntfritidsgjøremål? Er ikke det ganske for vekttrening? Ja, det var vel ikke, det er ikke noe gjengs uttrykk. Nei, men det er liksom en del av mine kryssord. Jeg lager litt sånne litt spesielle ord. Den her også er løgner. Og så er det altså, det er jo så utfattelig langt. Uetterrettelighetsleverandør. Ja, jeg regner med at de i hvert fall til å begynne med sitter og klør seg litt i huet. Kan vi på en måte plassere deg i kategorien ordsadist? Ja, kanskje. Har det liksom skjedd at du har klart å lage en uløselig kryssord? Nei, det har jeg ikke foreløpig. Men dette er veldig fint, for nå har vi fått Rolf til å hjelpe oss. Han sa, nå har du laget 10 ganske vanskelige, skal vi si det, ganske vanskelige ord. Og vi har funnet fram 2 mennesker som er røvere til å løse kryssord, og nå skal de få prøve seg. Jeg har i hvert fall, tror jeg, 6 Norgesmesterskap, og så er vel 6 Norgesmesterskap og 5 konger. Så har jeg 2 alderscup-seire, Telemarksmesterskap, Romeriksmesterskap, og så har jeg vel en 60-diplom. Jeg begynte vel å delta i Norgesmesterskapet allerede som en 15-åring. Da var det vel med begrenset suksess i starten, men etter hvert så klatret jeg langsomt oppover listene, helt til det gikk til topps i fjor da. Det er et halvt år igjen til kryssord-NM, og både Klara og Kristoffer ligger i hardtrening fram mot mesterskapet. Nå husker jeg slitt ut 17 tanum. 17, jeg har vel 17 eller 18. Det nye er jo det at internett også har gjort sitt innpass i kryssordverden. Og fembinds leksikon som de tok i bruk på 70-tallet, tenker jeg. Først på 70-tallet. De har jo jeg pløyd gjennom, det må være tusener av ganger. I tillegg så bygger man jo opp sine egne kryssorddatabaser og hjelpemidler også som ligger på datamaskinen. Han har nok ikke den treningen som jeg har. Jeg tror ikke han har den stavevnen. Men han har så uendelig mye mer. Han har maskiner og apparatur. Og han har hele nettet inne i stua, vet du. Jeg gir meg selvfølgelig ikke uten kamp, men det er klart jeg vet at det er en del som har lyst til å konkurrere om prisen i år, ja. Hei på deg, Kristoffer. Hei, Klara. Bukhinnebetennelse. Betennelse blir i hvert fall bukhinnebetennelse, tenker jeg. Frisør. Hårkunstner. Kunstner, hårkunstner. Elv. Gudbrandsdalslågen. Kjøkkenutstyr. Kromkakejern. Kromkakejern. Det er 5 bokstaver. Kan det ikke være noe så enkelt som frekk? Frekk. Håper du har bedre lykke enn jeg, men. Vær forsiktig så ikke jeg tar deg der. Nei, jeg gjør ikke det. Han er en sikker mester i år også.